I don't know what you're doing. Yeah, yo. Oi, chanke. Ada tre rampah. Pifan. Woo! Tama ka dyan. Bakit? Hva skjer? Han var litt nose dive litt. Hæ? Ja, jeg husker det her. Kjør frem. Hva det? Det var sånn dropp med gap. Will you remember bad things? Ja, alltid. Det er ikke så lett å glemme. Fy faen! Fy faen, det har jeg gjort. Har du flitt etter den her? Jeg tror det er moro her. Fy faen da. Ja. Ha det, Jed! Og så... Ok. Ja. Og ja, det er bare rett frem. Fy faen, det var så dypt! Steiner, det er ikke bra. Jeg så steinene bare flyr. Bare flyr seg. Hva er det her? Åja.
fy faen. Det var kult, da. Det var fett. Ja.